Galaterne er en bok hvor vi får se en annen side med Paulus. Han har blitt presset og utfordret, og når han skriver boka er han sint. Så hvorfor er han så irritert? Paulus skriver denne boka mot slutten av hans første misjonsreise, hvor han fokuserte hovedsakelig på den sørlige delen av Galatia. I nesten 2 år hadde han reist rundt i området hvor han proklamerte de gode nyhetene om Jesus og plantet mange menigheter. Denne misjonsreisen markerte begynnelsen på en massiv overgang for kirka. For første gang ble utallige hedninger etterfølgere av Jesus. På tross av all Paulus suksess, gjennomgikk han en ganske intens forfølgelse, inkludert en gang når han ble steinet til de trodde han var død. Men det er ikke grunnen til at Paulus er sint i dette brevet. Han er sint fordi en gruppe vranglærere har fulgt etter han og omgjort mye av det harde arbeidet han hadde gjort. De ledet disse galatiske kirkene på villspor. Så hvem var disse vranglærerne, og hva var det de underviste? For å forstå situasjonen bedre, la oss se tilbake på det nære, det komplekse forholdet mellom kristne og jøder, og hvordan hver av de så på en gruppe vi kjenner som hedninger. I det første århundret så jødene på hedninger som ureine syndere, og kontakt med dem var uakseptabelt. Dermed holdt jødene avstand fra dem for å unngå å selv bli ureine. Det fantes derimot en ordning for hedninger som anerkjente Israels Gud, og som ville tilbe han. Men det var ikke lett. Dessen hedningene måtte overgi seg fullstendig til den jødiske livsstilen. Hva vil det si? Det betydde at først måtte de bli døpt, deretter måtte mennene bli omskåret, og så måtte de følge all moseloven, særlig matlovene og festivalene. Dessen kravene var for strenge for mange hedninger, så veldig få omvendte seg fullstendig til jødedom. Noen hedninger, derimot, tok en middelvei. De anerkjente Israels Gud og ble døpt, men ville ikke gjennomføre omskjærelseskravet. Dessen hedningene ble kalt gudfryktige, og selv om de deltok i synagoge og var vennlige mot jøder, ble de fra et jødisk perspektiv regnet som ureine. Dette ble helt forandret av Jesus. Etter hans død og oppstandelse ble Jesu disipler utrustet av den hellige ånd til å frimodig bekjenne hans budskap til alle rundt dem. De forsto at Jesus var Israels lovede Messias og frelser, og han var den hele det gamle testamentet til sjuende og sist pekte fram mot. Jesus hadde satt dem fri fra byrden av å følge offersystemet og de rituelle gjerningene fra det gamle pakten. Det eneste som krevdes for å gjøre opp med Gud var å tro på Jesus. Disse første kristne var jøder, og til å begynne med forkynte de bare til andre jøder de gode nyhetene om deres Messias. Tross alt hadde de ventet lenge på at deres Messias skulle komme. Gjennom deres proklamasjon av de gode nyhetene om Jesus ble mange jøder overbevist om at Jesus var Messias og ble kristne. Dessverre nekta flertallet å godta Jesus som deres Messias. De valgte i stedet å fortsette å følge de gammeltestamentlige lovene og tradisjonene, heller enn å bli etterfølgere av Jesus. Med det begynte ting mellom jødene og de kristne å bli anspent. Men det var én ting som gjorde det enda verre. Gud begynte å kalle kristne til å gjøre noe modig og fullstendig motkulturelt. Ta de gode nyhetene om Jesus til hedningeverdenen. Når de handlet i tro og lydighet, ble mange hedninger etterfølgere av Jesus og ble en del av fellesskapet av de troende. Etter hvert kom så mange til tro at det var flere hedninger enn jøder i kirka. Mens flere hedninger ble kristne, begynte noen av de jødiske kristne å bli frustrert. Selv etter de ble Kristus etterfølgere, holdt de fast på sitt tradisjonelle jødiske syn om å holde seg adskilt fra hedninger. Nå skulle de bare godta dem. De frykta at de kunne bli avvist eller til og med forfulgt for å være for vennlige mot hedningene. Så hva gjorde de? Ut fra frykt gikk de på kompromiss med evangeliet. De avgjorde at kun tro på Jesus ikke var nok for å ha rett relasjon med Gud. De lærte at rettferdighet foran Gud ble fortjent gjennom tro på Jesus pluss gjerningene som loven krever. De krevde at hedninger som ville bli etterfølgere av Jesus skulle gjennomgå hele den jødiske omvendelsen. Med andre ord måtte hedningene først omvende seg til jødedommen for å kunne bli etterfølgere av Jesus.
Dette grunnen til at disse vranglærerne ble kalt de omskårne. Så hva gjorde de omskårne da? Etter Paulus plantet en kirke i en by og drog videre til neste sted, kom de inn etter han og angrep Paulus sin troverdighet. De hevde at han ikke var en ekte apostel, men en vranglærer som underviste et ufullstendig evangelium. De anklaget han for å proklamere et enkelt evangelium til hedningene for å få omvendt mange, men han etterlot de som ureine gudfryktige. De omskårne underviste så denne nye kirka det de kalte det sanne evangeliet, det Paulus ikke fortalte dere. De hadde stor innflytelse i noen av disse tidlige kirkene og ledet nye kristne til hva Paulus kalte et annet evangelium. Så hvorfor var Paulus sint? Fordi Jesus hadde gitt galaterne den største gaven i verden. De var rettferdiggjort gjennom tro på han, og de kastet det bort. De prøvde å fortjene hans velvilje heller enn å akseptere den eneste veien til frelse. Nå som du kjenner til noe av bakgrunnen, hvordan de omskårende forvrengte evangeliet, hvordan hjelper det deg når du leser galaterne? Hva er Paulus sitt budskap til galaterne, og hvordan lever vi det ut i dag? Når vi virkelig lærer å stå fast i troen og vandre i friheten Gud har for oss, dette er galatereffekten. Takk for at du så på. Hvis du liker våre videoer, husk å trykke på like-knappen, abonner og del videoen med familie og venner.